I namnet Faderen och Sonen och den heilage Ande. Amen. Gledelig jul. I dag och ikväll feirar vi mysteriet att Gud blev människa. Heilage evangeliet så skriver jo evangelisten Lukas i det andre kapittelet. I de dagene let keisar Augustus lysa ut at det skulle takast manntal over hele verden. Dette var første gången de tok manntal, og det hendte medan Quirinius var landshovding i Syria. Da for alle heim, kvar til sin by, og skulle skriva seg i manntalet. Josef og for fra byen Nazaret i Galilea og opp til Judea til Davids byen som heter Betlehem, for han høyde til Davids hus og ett, og skulle skriva seg der. Maria, festarmøye hans, var med han. Hun ventet da barn. Medan de var der, kom tida da Maria skulle føde, og hun fikk sønnen sin, den første fødde. Hun sveipte han og la han i ei krybbe, for det var ikke rom åt dem i herberget. Det var noen gjeterar der i grannelaget, som låg ute og vakta sauene sine om natta. Beste var, sto en Herrens engel framfor deg, og Herrens herligdom lyste kring om deg. Da ble de fælende redde. Men engelen sa til deg, «Vær ikke redde. Jeg kommer båt til dykk og meg stor glede, som skal timast alt folket. I dag er det født dykk en frelsar i Davids by. Han er Kristus Herren. Og det skal de ha til teikten. De skal finne et barn som er sveipt og ligger i ei krubbe. Brått var det en stor himmel her sammen med engelen. De lova Gud og kvad. Englene hadde fare fra deg, og at ende til himmelen, sa gjeterne til hverandre. Låt oss gå inn til Betlehem for å se dette som har hendt, og som Herren har kunngjort oss. Så skundet de seg dit, og fann Maria og Josef og det vesle barnet som lå i krybba.
Da de fikk se det, fortalte de alt som hadde vært sagt dem om dette barnet. Alle som hørte på undret seg over det gjeterne fortalte. Men Maria gjemte alt dette i hjertet sitt og grunnet på det. Og gjeterne ventet attende, men da de lovet og priset Gud for det de hadde hørt og sett. Alt var så som det hadde vært sagt deg. Slik lyder det hellige evangeliet. Innebærer det? Jo, da skal vi minnes det som skjedde julenatta. Og så skal vi gjenoppleve det. Og så skal vi late som om vi er en del av det. Vi skal gå inn i rolla til gjeterne, til englene, og ikke minst til Josef og Maria, som ønsker dette lille barnet velkommen. Dette lille barnet var ikke hvem som helst. Han kom fra det høye for å gjeste det lave. Han kom til det lave for å løfte det opp til det høye. Derfor synger vi med englene
Ære være Gud i det høyeste, og fred på jorda, blant mennesker som Gud har glede i. Og vi hørte det nettopp på latin. Gloria in excelsis Deo. Ære til Gud i det høyeste. La ordene fra juleevangeliet ta bolig i hjertet ditt. Ja, du født her inne i hjertets dype grunn. Ta imot velsigninga. Herren velsigne deg og vare deg. Herren late sitt anlet lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gjeve deg fred. Amen.